verdig vinner av Young Entrepreneur of the Year 2018 Truls Brattås I DB Equipment AS. Brattås har på få år skapt en ledende merkevare innen reiseutstyr, og produktene selges I dag I over 35 land. Vi gratulerer! Wow! Ja. Det var jo helt rått. Du sa som du pratet på det å være litt douchebag, så jeg må jo bare si det at svigefar har en slik en. Han vant den, han var 15 år eldre enn meg. Nå min den, så det kommer en veldig spennende jul. Ja, det blir bra middag på søndagsmiddag hos svigers, det der. Tror jeg godtatt. Nei, men altså, jeg hadde jo aldri klart å gjøre det her alene. Det jo ikke min seier, så føles det nesten litt rart å stå her. Jeg har lyst til å faktisk takke noen. Og første jo, det familien. Og først og fremst Mette, min kone. Det å starte et selskap og være småbarnspappa og få familien til å gå rundt, det krever ekstrem offring fra oss begge. Så uten henne så hadde ikke jeg vært mulig I det hele tatt. Så den vår. Også teamet. Det ble jo nevnt her, men altså, vi har et team hvor snittalderen under 30 år. Vi passerte 100 millioner omsetning på forrige fredag. Og hva et så ungt, globalt og kreative menneske kan få til sammen, det helt rått. Så teamet det neste som veldig viktig. Og også styret. Vi veier opp da den snittalderen på under 30 med å ha et styre som snittalder på ganske høyere, for å si det sånn. Så, men de bistår da med de tingene som kanskje vi unge tar litt lett på, kanskje. Økonomi og sånne ting. Cashflow visst viktig. Så styret også vært ekstremt viktig fra dag 1, og de har støttet oss fra helt til begynnelsen. Og også veldig mange sterke partnere, og noen av dere her I dag også. Og sist men ikke minst så juryen og Ernst & Young. Dette veldig kult. Og også Tommy og Henning som har faktisk skrevet søknaden, som gjør at vi står her I dag også. Så tusen takk til alle sammen. Jeg må bare spørre deg, jeg kan ta den her. Jeg skal bare spørre deg litt sånn, hvordan ser du for deg veien videre? Veien videre? Ja, hva liksom det neste store målet etter at du kan ta med deg de fire pomfrittene hjem til svigefar? nei, det vel ikke noe gjevere å vinne her I Norge, det? Så men, da må man gå på internasjonale. Ja, ikke sant? Ja. Selskapet, det skal fortsette å vokse, det. Vi fortsetter å levere veldig fin vekst. Og vi har jo over 85% av omsetningen kommer fra utlandet. Så vi jo ikke et norsk merke, og det nesten ingen som vet. Altså, vi 22 ansatte og snart oppe I 10 nasjonaliteter på kontoret også. Så det liksom sånn her, det å tenke internasjonalt og med en gang tenke utenfor Norge. Så husker jeg en av de første gangene, Espen Fandene, jeg kan kjenne deg, en av de gutta som hoppet fra helikopteret der. Verdens beste wingsuit-flyer, han kom jo inn på kontoret vårt på Mesh, gründerhubben, Oslos beste gründerhub, som nede I gata her. Og der satt jo vi på et litt kontor og spurte han bare, ja, kult! Her liksom Norgesavdelingen, salgsavdelingen for Norge. Kult å se dere. Da sitter vi to stykker da. Og så bare, nei, det her I douchebags liksom. Han bare, hæ? Dere jo et stort amerikansk selskap som sitter sammen med GoPro, sa han. Nei, ikke det. Så den tankesettet der noe vi drar med oss videre og har lyst til å bygge videre på. Så nå sitter vi på Løkka og bygger vår kultur der da, til å dra det internasjonalt. Jeg så en gjeng her om dagen, jeg tror det var 6 eller 8 gutter på vei inn til, jeg tror det var Vang toppidrettsgymnas, og alle hadde douchebag-sekk. Altså uten unntak. Hvordan føles det å se folk I bybildet, sikkert når du går til og fra jobb, ha på seg dine produkter? Ja, det veldig rått. Første gang vi så det, så var det sånn her, liksom dyttet på hverandre. Ja. Ja. Men tar du sneak-bilder og sånn og sender til de andre på Slack, hvis dere bruker Slack? I begynnelsen så gjorde vi det, ja. I Oslo nå så har det blitt litt mye å ta bilder. Ja. Men det som kult å se også at
vi träffar den målgruppa som vi vill träffa. Ja. Det är liksom de fetaste kidsa då. Och det liker att du säger. Mannen min köpte sig akkurat en douchebag som nu. Han är ju dritfett så jag är helt innanför. Inte kid då. Nej, inte kid. Men väldigt inspirerande att höra om dere. Nu ska vi ta ett seiersbilde och så må han få en stor applaus.